God morgen. Det er veldig sterkt lys her. Sola står rett på. Ja, jeg har nettopp kommet frem til jobben og skal nå jobbe litt. Jeg er faktisk ikke så trøtt i dag. Jeg trodde jeg kom til å være kjempetrøtt. Men det kommer sikkert i løpet av dagen, tenker jeg. Men hittil så er jeg ikke så trøtt. Og det er bra, for da har jeg energi. Så vi får se. Hva dagen bringer, alt er på det. Det kan godt hende at jeg blir tidlig trøtt i dag, men det, sånn er det bare. I hvert fall, nå er det jobbing, og så er det, skal jeg til det senere i dag. Så det gleder jeg meg veldig til. Og tenk, i dag så er det bare en uke igjen til å dra på roadtrip. Det er faktisk en uke og en time, for klokka er rett for 7. Og vi skal ta båten klokka 8 neste lørdag. En kjapp tur hjemom bare for å pakke sammen litt, ta en dusj etter jobb og gjøre seg i stand, og så, men nå skjønner jeg ingenting. Jeg sitter også og prøver å få lagret videoen jeg redigerte i går, for det ville den absolutt ikke være samarbeidsvillig på i går. Så da bare må jeg lage den i dag, men det sto jo at han var ferdig med å lagre, men... Jeg er ikke ferdig med å lagre. Bare tulla! Jeg har også sittet og skrevet ned alle som foreløpig har meldt seg på til giveawayen, som skal da trekkes i morgen. Det som blir er at det kommer ikke til å skje før på kvelden, fordi at ingen av jeg og Guro er hjemme før på kvelden. Så vinneren blir annonsert i morgen kveld. Og, så dere får være litt tålmodige i morgen, men, og det vet jeg at dere er. Så vi bare tenkte vi skulle si fra det at... Og jeg kom nettopp på at jeg skal også si ifra på Instagram og Snapchat, for de kommer heller ikke til å se den vloggen her før i morgen kveld, så det er jo greit. Heio! Da har vi skiftet og dusjet og pakket og kommet oss i bilen. Ordnet. Jeg ser ut som skal flytte inn til mamma. Men jeg skal ikke det enda. Hva har du stoppet høyke på? Jeg skal stoppe bussen bakover. Det var voldsomt tidlig å begynne å peke. Jeg skal bli servert ribbe i dag. Jeg skal spise jegergryte. Det er skikkelig... Ja. Hva er det, hva? Jeg tok ikke med focaccia-brød. Nei. Men er det noe du må spise nå, da? Ja, det var jo hele poenget med at vi lagde jegergryte, da. Ja, så vi skal snu? Ja, vi må nesten det. Ja. Greit. Ja, det er snu og snu, tror jeg. Vi bare kjører ned her. Ja. Sånn skjer. Og det verste var at jeg gikk ut, og så var jeg så stolt, for jeg bare, yes, jeg har klart å ta meg alt! Nei! Nei! Ja, ja, men altså, det var jo ikke krise. Nei, da, vi hadde ikke kommet så langt, vi var liksom ikke ute på Nes. Det var vi ikke. Da hadde vi ikke snudd. Nei. Det er jeg ganske sikker på. Yes. Dere ser jo vloggen litt senere enn normalt, men det er sånn som skjer innimellom. Det har blitt ganske normalt egentlig på søndager nå. Ja. Det blir normalt på søndager, men dere får vloggen tidlig resten av uka, så vi kan liksom ikke, det kommer jo ikke til å være, altså hva skal man si da, det er jo ikke hver dag man får lastene opp før 7 liksom. Nei. Dere kommer jo ikke til å se meg så mye mer i vloggen i dag, så jeg hadde bare lyst til å si liksom, takk for meg. Takk for meg på en måte. For sånn blir det jo de gangene som jeg er hos det, så drar ikke jeg opp mobilen og begynner å filme meg selv, liksom. Jeg har gjort det noen ganger hvis vi har vært ute og gått tur og sånn, for det er liksom en ting. Men hjemme hos han så synes jeg ikke jeg skal drive og filme uten at det er greit for han. Men har jeg også tenkt at jeg ikke spurt om det er greit heller, men altså, dere skjønner hva jeg mener. Vi skal ha date night, og han har holdt på i hele dag og lagd ribbe, så jeg er veldig, veldig spent. Yes, voice up. Men det er jo ikke noe vits å somle, for å si det sånn. Se der. Har du tatt med den der banken? Vi må hilse til Maria, som har bursdag i dag. Gratulerer med dagen. Så gratulerer med dagen! Da lager vi jegergryte. Med smørbrød. Ja da. Og så koker vi litt ris. Og så har vi kjøttet, for det skal koke i før til slutt. Og så har jeg kjøpt litt snacks som vi skal kose oss med mens vi ser på Supernatural
i kveld, og så har vi sett på, eller ikke vi, nå skal ikke jeg skrive på at jeg har sett på noen håndballseminar, nei, bronsjeball. Ja, det bronsje! Woohoo! Kjempebra! Nå må jeg røre i maten. Kristine sendte meg snapp her når den andre kampen gikk, for da hun gikk og la seg så hun skulle stå opp halv to og se på. Ja, men det var visst serierekord, ja. Klokka på telefonen. Ja, men da, når skal kjøttet oppi? Mot slutten, så det er bare sånn helt for slutten. Og så har det begynt å regne! Ja, men det er bare litt trivelig. Ja. Så lenge vi kan holde oss inne, så er det jo ikke noe problem i det hele tatt. Jeg håper å krysse fingrene for at ikke det regner i Fredrikstad, sånn at Monica og dem får en fin bryllupsfest, selv om de hadde kjøpt sånn telt, så det er jo ikke noe sånn krise. Det er verre hvis det blåser. Ja, at teltet blåser ned eller noe sånt. Nå har mamma tent lys. Men det skal komme varmt igjen, vet du. Det skal komme skole. Så nei da, det er ikke høsten, det er bare litt mørkt. Altså, for meg, tingen er at om det teknisk er høsten, akkurat det driter jeg i. For for meg så har det alltid vært at når skolen begynner igjen, så er det høsten. Man tenker gjerne sånn, man kaller det for høsten. Altså, til og med når man er ferdig på skolen, så beregner man året utifra skoleferier og sånne ting. Ja, for når sommeren begynner, da skolen slutter. Ja. Selv om det ikke stemmer alltid. En litt vanskelig å vise, men vilt gryte er ferdig, focaccia brød er ferdig, og nå driver mamma og ordner risen. Bare litt mørkt, eller? Hvorfor får jeg ikke skiftet kanal? Det fikk jeg. Det fikk du. Nei, nå ser jeg trøtt ut i trynne, gitt. Nå skal jeg og mamma gå og legge oss. Vi er sånn halvveis ligget på sofaen og sett på Supernatural. What else? Begynner faktisk å nærme meg slutten nå. Ikke si det. Er det flere episoder? Nei, altså neste episode vi skal se på nå er episode 17, og det er 23. Men jeg sier natta, for nå skal vi gå og legge oss. Jeg må sette på vifta først, for jeg holder på å sette hjelm, men bortsett fra det, så skal vi gå og legge oss. Vi ses i morgen. I morgen så skal vi trekke vinneren på personlig almanakk giveawayen. Mamma, si natta. Hei, der er det. Godnatt, godnatt. Men det blir i morgen kveld, men det får ikke dere se før i morgen kveld uansett, så hva spiller det noen rolle for dere? Så når dere ser den her, så er det nok ikke veldig lenge til vi skal trekke vinner. Men vi annonserer vinneren på Snapchat og Instagram og alt det der. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi i morgen. Natta! Mwah!